Det får du se. Det vet ikke vi engang. Det får bli en overraskelse. I don't know. Tror du kommer til å hate meg? De kommer til å bli så sjalu på at vi har fått til noe de ikke har klart. Nei! Nei, jeg var tullet. Nei, jeg var tullet. Det fjerner du! Nei. Nei, da, det kommer til å bli.